Hvor vi vil pushe mot deg, Jens, da? Skal vi ta venstre sida? Slippe å gå forbi noen hus? Ja. Ja, bare Seks igjen. Skal vi gå litt inn mot henne, da? Vi har en liten ridge her. Ja. Så kjører vi, liksom. Se. Tok en. 85. Det er ikke det. Dør han, kjører. Hvor? Han er 170 bak tre. 70 bak tre. Han er hittet. Ja, han har sprengt lenger bak, liksom. Ringen kommer 14 sek. Oi. Tok han. Nice, man der. Traff inn. Nok en til ved buska. Må komme oss inn. Ringen kommer. En til venstre, venstre. Med Gilly. Tok han. Tok Gilly igjen? Ja. Ja, en til oppe. En blir nede. Han blir vest. Der døde han. Vent litt. Vent på nede min. Insta. Litt en igjen. Nei. Nede her, rett fram, foran meg. Hvor? Grader? Nede. Grader? Der borte.